Der har du jo, Espen. Her er jeg. Og da blir det vel sport, kan jeg tenke meg. Ja, det blir det, Otto. Det blir det. Vær så god. Fortell, fortell. Ja, takk. For det skal jo bli TV2-nøtter her på kanalen hver kveld hele påsken fra førstkommende søndag, hvor du kan vinne tøffe nøtteskjorter og 5000 kroner. Og i den for... Hva jeg sitter og sier... Jeg synes nå har jeg hodet et helt annet sted. Jeg skal nemlig... det jeg mente var at det nemlig basketballkamp i helgen mellom Asker og Harstad. Og jeg hadde gleden av å kommentere den kampen, og her noen av høydepunktene derfra. Da vi direkte inne her ifra... Ja. Et tilfluktsrom faktisk på Vollen I Asker, og her det samlet masse mennesker, heldigvis ikke for å søke ly mot bomber og granater, men fordi det skal spilles en basketballkamp her I dag. Jeg har hørt noen snakke om at det skal være et toppoppgjør dette her, men ja, det jo ikke akkurat LA Lakers som skal på banen, det faktisk Asker mot Harstad, så det blir jo spennende. Så kommer kast, og ja da, dette virker jo så enkelt. Må ikke glemme at disse gutta her, de jo tross alt ufattelig høye da. Det klart det blir litt lettere å treffe den kurven når du 2,30 på strømpelesten. Så vi alminnelig høye folk, vi kan nok ikke regne med å bli like gode som dette her I basket. Men vi har jo mange andre fordeler da. Vi kan for eksempel gå på diskotek uten at folk begynner å fnise bare vi nærmer oss dansegulvet. Klart I basket hvor man kan få både 2 og 3 poeng hver gang man skårer, så spillerne sikkert ekstra motivert for å kaste ballen I nettet. I motsetning til for eksempel I fotball hvor du bare får 1 poeng per mål. Du forklarer jo kanskje også hvorfor det så mye færre skåringer I fotball enn I basket. Kanskje man burde vurdere å øke poengsummen per mål til 2 eller 3, så skulle vi sett at vi fikk flere målrike kamper. Også I fotball. Han benytte anledningen til å ønske Idol David lykke til I fredag, og håpe at han... det ikke Idol David? Nei, det ikke Idol David. Peppe Spitsa står det på ryggen hans der, og han vel stolt da, av sin egentlige arbeidsplass. Det hyggelig. Minner litt om han Leroy. Leroy fra Fame, som husker han. Han det helt sikkert ikke, for han nemlig... Han nemlig død. Vi som kan se kampen fra denne kameravinkelen, for oss det jo lett å se at dommeren begynner å bli tynn I håret. Det helt tydelig her. Og da det straffe som fungerer sånn at en spiller får kaste mot kurven uten å bli forstyrret av noen av de andre. Straffen jo da at det utrolig pinlig for ham om han skulle komme til å bomme. Skal vi se da? Nei, han klarte seg. Det var bra. Han dreit seg ikke ut. Se på ham. Hvem skulle tro dette her? At denne mannen, at han spiller for Harstad? Se på ham. Se at Harstad overrasker. Det var voldsomt til fargerikt fellesskap det skulle være ute på banen her I dag. Kampen minner jo mest om en gymtime på Holmlia skole. Jeg jo ingen rasist, men jeg ville vel vært skeptisk til å spille med noen særlig verdisaker I lommene ut på her. Kampen over, og det ser faktisk ut til at jeg har tenkt til å avslutte med høyvokst disco. Der har jeg ingenting å gjøre, så jeg takker for meg her ifra Vollen.